Det begynner å nærme seg slutten på en lang sesong. Stjernen tok i går imot Komet, og ingen av lagene har noe særlig å spille for før sluttspillet. En måtte vente helt til det var spilt 17.32 før den første skåringen kom. Og det var Komets juniorspiller Håkon Syver Hole som fikk hull på byllen, og målet var hans første skåring i Eliteserien. Så ble Stjernens tur til å utligne. Ørjan Lindmark satte pucken inn etter 21.36. Men det tok ikke lang tid før Komet var i føringen igjen. Nøyaktig 26 sekunder senere sendte Jesper Hol haldenserne til himmels. Midtveis i andre periode ble kampen avgjort. Stjernen hadde en hel rekke i utvisningsboksen. Det benyttet Komet seg av. Mathias Holmstedt fastsatte sluttresultatet til 1-3. Komet er godt i gang med å forberede seg til sluttspill. Stjernen må kjempe for å redde plassen når de skal ut i kvalikkamper om 3 uker.